Denne uken så ble dokumentaren Elon Musk Show sluppet på Viaplay. Samtidig så har det stormet rundt en av verdens aller rikeste etter at Tesla-aksjen stupte etter det omdiskuterte oppkjøpet av Twitter. I studio hos meg, Ståle Lindblad, mediekommentator, Hans Petter Nygård Hansen, teknologiekspert og kommunikasjonsrådgiver. Fint å ha dere her. Aller først, denne helt nye dokumentaren om Elon Musk. Kommer det fram noe nytt der? Noen detaljer, noe som gjør at vi kanskje blir litt kjent med denne eksentriske, svært spesielle lederen? Ja, altså det kommer litt an på hvor tett man har fulgt Musk opp gjennom årene. Tilbake fra tidlig 90-tallet, egentlig. Den er verdt å se, så enkelt kan jeg si det. Den er virkelig verdt å se. Det er en god serie som gir veldig personlig karakteristikk av en kompleks person som i mange år var sett på som en rockestjerne, nåtidens Edison og så videre, og som helt åpenbart den siste tiden har mistet det i takt med at han liksom da, som du nevnte innledningsvis, gikk fra å være verdens rikeste til å bli den første i verden, var det vel, som mistet $200 milliarder i nettopp formue på under et år. Mm. Og så må vi innom dette med Tesla-aksjen, for den stupte så det joma etter denne uka, men den har hentet seg litt inn igjen. Kan vi si at bunnen er nådd for Tesla-aksjen? Nei, det er ikke sikkert. Altså, nå har Tesla falt fra $400 per aksje til 110 omtrent nå. Men det er ingenting i veien for at det kan falle videre. Men nå ser det ut som Elon Musk etter hvert har roet seg litt grann. Så kanskje hvis også økonomien rundt omkring stabiliserer seg, så går det ikke lenger ned. Men man skal aldri si aldri. Nei, husk på at aksjekurset er ofte basert på fremtidige forventninger til hva som skjer. Og det vi har sett i liksom 2021 var jo energipriser som økte. I 2022 så var det kostnader generelt sett som økte, pluss at omdømmet til Elon Musk falt som stein. I 2023 kommer det til å handle stort sett om økte konkurranse fra andre aktører, i tillegg til antageligvis, da, ganske sikkert egentlig, en global resesjon. Mm. Jeg tror ikke vi har sett bunnen til Tesla-aksjen i det hele tatt. Mm, men merkevaren Tesla, ja, den er ikke like bra lenger. Hvorfor ikke det? Altså, handler det om bilen? Handler det om Musk, som du sier, som har blitt litt gæren? Eller hvordan funker det med merkevarer? Altså, det handler både om, selvfølgelig, det er knyttet tett sammen med Musk, siden Musk er så personifisering av Tesla, men det handler også om at konkurrentene er blitt mye, mye flinkere. Da Tesla kom opp og fram, så var jo de eneste som kunne levere så bra biler. Nå kan stort sett alle bilmerker gjøre det, sånn at det er nok en kombinasjon av Musk selv og det at markedet er blitt jevnere. Mm. Altså, jeg vil jo si at omdømmet til Tesla har vært nesten overdrevet bundet til Elon Musk. Altså, da jeg kjøpte Tesla Model X i 2016, så var jo han, som sagt, denne rockestjernen, denne guruen, dette geniet. Og på den måten at jeg da kjøpte Elon Musk sin bil, så ble jeg også litt Elon Musk. Jeg kalte jo svarte meg katta vår for Elon Max. Såpass? Såpass, ja. Ikke sant? Og da var egentlig, når du satt i en Tesla-bil, så viste du omverdenen at du var opptatt av fremtiden, at du var en innovatør, at du var litt woke for så vidt også. Men derifra, og så være da woke da, på liksom demokratisk riktig side, så har jo nå han plutselig nå blitt en slags halvparanoid, høyre-radikalisert konspirasjonsteoretiker, som mest av alt ser ut til å bli likt av republikansk side. Ja. Så det omdømmet der nå, å sitte i en Tesla-bil, det er ganske ødelagt. Og det er ikke så stas, rett og slett, da, lenger å ha en Tesla. Jeg kunne tilgi Elon Musk sin bil ganske mye. Den var dritfet å kjøre når han funket. Men nå har du ikke, er du ikke like reis lenger? Nei, nå er jeg på jakt etter andre ting å kjøre i. Ja, mener du det? Ja, det mener jeg. Ja, og tror du det er mange som tenker sånn? Ja, det er det helt sikkert. Men verst er at han har jo vært sånn før, så dette er egentlig ikke noe nytt. Det er bare at nå har jeg blitt veldig oppmerksom på det. Jeg fant en tweet fra 2013 hvor han skrev at nå må jeg slutte å twittre om politikk, for jeg skyter meg i foten hele tiden. Og han fikk jo sparken fra sitt eget selskap, X.com, som senere ble PayPal. Så det er ikke første gangen, men jeg tror nå er vi blitt så oppmerksomme på. Nå har han bedt om så mye oppmerksomhet, at da blir det veldig, veldig synlig, de rare tingene han gjør, da. Mm. Altså, når du blar opp $44 milliarder for å få fram dine forvrengte perspektiver, vil jeg kalle det,
så sier det ganske mye om hvor langt ut i feil retning det har gått. Ja. Og så er det sånn at Tesla er jo kjempeviktig, er det ikke det, for at Elon Musk skal kunne leke seg med Twitter? Tesla er på en måte en slags oljefondet til Musk, fortalte du meg, fordi det er liksom selve basisen for at han kan holde på som han gjør. Og da er det vel litt sånn krise at Tesla fortsetter å synke? Ja, Tesla er oljefondet til Musk, fordi han har brukt Tesla-aksjer som sikkerhet for finansieringen av Twitter. Mesteparten av rikdommen hans er knyttet opp til Tesla-aksjer. Så det er klart det er krise for han, ikke bare fordi han ikke lenger er verdens rikeste, men også fordi at det er sikkerheten for de lånene han har. Så hvis Tesla-aksjen faller for mye, så får han trøbbel med de som har gitt en lån til å kjøpe Twitter. Mm. Og det er jo ganske mye penger han har lånt, da. Så det blir veldig store kriser hvis det fortsetter med. Jeg tror han kommer til å fikse det på mange måter gjennom Starlink og SpaceX. Mm. Altså jeg har store forventninger til hvordan SpaceX sånn rent børsmessig kommer til å gå. Og Starlink kommer til å... Starlink har et enormt potensiale når det kommer til internettforbindelser, både for fly, men ikke minst også for resten av kloden, hva gjelder lavtgående satellitter. Så det som er kult da med Elon Musk er at han er all in. Han har vært så nær personlig konkurs så mange ganger. Denne gangen så har han jo nærmest valgt det selv. Men jeg er ganske sikker på at han kommer til å reise seg opp fra asken. Det er jeg ganske sikker på. Vi har ikke sett det siste positive fra Elon Musk. Dette kommer vi garantert å snakke mer om i 2023. Ståle Lindblad og Hans Petter Nygård Hansen, takk skal dere ha, begge to.